En eukaryot celle består av en mengde organeller. Figur 1, eller del 1, er en nukleolus, eller nukleol. Det er kjernelegeme, området i kjernen hvor det lages ribosomalt DNA. 2 er en nukleus, eller cellekjernen. Cellekjernen er avgrenset fra resten av cellen med en egen membran, den såkalte kjernemembranen. Kjernen inneholder arvestoffet DNA i kromosomene. DNA i cellekjernen styrer alt som foregår i cellen. Kjernemembranen har porer slik at stoffer kan passere inn og ut av kjernen etter behov. Denne transporten over kjernemembranen er nøye regulert. 3. Det finnes massevis av ribosomer i hver celle. Ribosomer er små organeller som produserer proteiner. 4. Vesikkel er en liten intracellulær sekk i cellen, omgitt av en membran hvor forskjellige stoffer kan transporteres og eller lagres. Det finnes som oftest ganske mange vesikler i hver celle. 5. Granulært eller kornet eller ru endoplasmatisk retikulum. Det forkortes ofte RER. Det er et nettverk av membranavgrensede hulrom i cellen. Endoplasmatisk retikulum deles i granulært og glatt endoplasmatisk retikulum. På cytosol-siden av disse blærene ligger de tett med ribosomer, deran betegnelsen granulært eller RU. RER-assosierte ribosomer er aktive i syntesen av en rekke regulatoriske proteiner. 6. Golgi-apparatet. Dette er en organelle hvor glykoproteiner som dannes i cellen gjøres ferdig og lagres. Golgi-apparatet er kontrollsenteret for proteinsorteringen i cellen. Det består av en rekke avflattede membransekker, sisterner, som ligger veldig tett sammen, men de berører hverandre ikke. De henger ikke sammen med endoplasmatisk retikulum, men har en forbindelse ved at vesikler som snøres av fra ER smelter sammen og danner nye sisterner. Slik blir proteiner overført fra ER til Golgi. Golgi-apparatet raffinerer, pakker og leverer ferdig syntetiserte proteiner fra ER. Disse proteinene skal enten eksporteres til andre celler eller brukes av cellen selv. 7. Cytoskjelettet, eller celleskjelettet. Det er en dynamisk tredimensjonalt proteinnettverk som består av trådformede proteiner. Nettverket virker som et fleksibelt stillas for bevegelse av organeller og cellebestanddeler. Cytoskjelettet virker som ankerfeste og transportveier for makromolekyler og organeller, og deltar i organiseringen og romlig plassering av innhold i cellene. Det er altså ikke tilfeldig hvor ting befinner seg i en celle. Glatt endoplasmatisk retikulum forkortes ofte SER, av det engelske smooth. Det er en samlebetegnelse på nettverk av rør og blære i cytoplasma. I motsetning til granulert eller kornet endoplasmatisk retikulum har glatt endoplasmatisk retikulum ikke bundet ribosomer til seg. Derfor er de glatte. SER er involvert i forskjellige aktiviteter, blant annet i omsetningen av ulike lipidløse stoffer. Glatt endoplasmatisk retikulum finnes spesielt rikelig i cellene som danner steroidhormoner, altså i binyremarken og celler som produserer kjønnshormoner i ovariene og testiklene, og i leverceller, der de deltar i organisering og utskillelse av lipidløse stoffer, blant annet en mengde medikamenter. I skjelettmuskelceller kalles glatt endoplasmatisk retikulum for sarkoplasmatisk retikulum. 9. Mitokondriene, der mesteparten av energien cellen trenger i form av adenosin trifosfat, eller ATP, dannes. Mitokondriene er cellens kraftstasjon. 10. Vakuoler, væskefylte rom. Dette er mest aktuelt i planteceller. De lagrer forskjellige kjemiske forbindelser, regulerer cellevolumet, og regulerer vannbalansen i cellen. 11. Cytosol er den flytende delen av cytoplasma, der mye av cellens metabolisme foregår. 12. Lysosomer. Disse organellene inneholder enzymer som er med på å bryte ned organiske stoffer i cellen. Både fremmede stoffer og cellens egne gamle og utslitte organeller. 13. Centrioler. Dette er sylinderformede organeller som organiseres spindelapparatet og som trer i kraft ved celledeling. Det organiserer og dirigerer spindelapparatet, som består av proteintråder som drar kromosomene fra hverandre når cellen skal dele seg.